Og Kiev. Ja, Kiev, Kiev. To ganger, to ganger. En, to. Veldig luddig måte å gå på, Even. Heia, bra! Og litt mer lyd, gutter, og mer avstand. Dere må strekke opp. To spark på hver fot. Ja. Veldig bra balanse, og følge med øynene dine. Ja, det er viktig. Dere er kjempeflinke. Tenk at dere nettopp lærte dette her. Se på de, de var ikke her i går engang. Ha, veldig bra, veldig bra, skal jeg si det. Det er helt riktig. Sånn snapp på midten. Veldig bra, ja, så raskt vi klarer, men ikke sånn at vi faller. Og så, nå kan du begynne! Flott! Og så forsiktig der, ja, nå skal du over den, og ned. Og så husker du, fire dollio! Riktig, og Kia på den siste. Og opp på stokken! Riktig, og balansere på. Lengre avstand, bruk hoften og spark til. Kom igjen, få se nå. Dvi hurigi, dvi hurigi. Yes, den øvde vi på i går. Jeg var ikke her i går. Det er sant, men derfor må du følge med. Så. Riktig, flott, bra forsøk. Opp med blikket, du raske gutt. Å oh, ja, flott. Jo flere, jo bedre heter det. Helt sant det. Få en god snert i sparket der borte med Kiap, folkens. Kom an, det er et veldig bra kampspark der, hvis dere får det til. Det er veldig tenkt. Ja! Flott! Så det handler om å snurre overkroppen mye også, ikke bare underkroppen. Den skal i motsatt retning. Even, du får det bra til, du, med denne snurringen. Det må du fortsette å øke. Tempoøking, for du har begynt å skjønne det. Tempoøking. Riktig, riktig. Mer og mer. Flott. Flott, gutter og jenter. Det er bare til å fokusere og trene, tenke. Snappe litt mer, kanskje. Så det er ja, riktig. Og du var der ikke engang. Veldig bra, jenta mi. Virkelig, altså. Det mener jeg. Dere skal være stolt. Riktig. Inn med tommelen din også. Ja, så flott. Siste runden nå, sant? Siste runden, folkens. Tira-tira-chi-chak! Se på han, du. Så flott. Veldig bra. Wow, du har kommet veldig på den. Veldig bra, dere er bare gullbelter. Tenk på det, for dette her er ikke noen enkel sak. Veldig bra, Evin.
til. Ja. Sett. Ja. Til. Siste gangen.